Hei og velkomne til et nytt fondsfinanswebinar. I dag så skal vi snakke om høyrente og makro. Og mitt navn er Erlend Lødemel, og jeg har vært forvalter for høyrentefondet de siste 6 årene. Dagens agenda inneholder en kort introduksjon, og så går vi videre til makro og marked, og avslutningsvis går gjennom en del om våre høyrentefond. Før vi setter i gang, så tenkte jeg å vise vår ansvarsfraskrivelse som folk kan lese på egen hånd eventuelt. Så til introduksjonen av Fondsfinans. Fondsfinans er en aktiv, solid og frittstående kapitalforvalter, eid av Must AS. Vi har 19 tilsette per i dag, og forvaltningskapitalen den har kommet opp nå i 9 milliarder kroner, der 4 milliarder nesten er i rentefond. Vårt fondsutvalg består altså av 9 fond, og 2 av disse, som vi ser her, er Fondsfinans Kredit og Fondsfinans High Yield. Kredit er vårt det minst risikable høyrentefondet, mens High Yield har mer risiko og tar større risiko i posisjonene. Når det gjelder makro, så tenker jeg det kunne passe innledningsvis å snakke om at første halvår i 2022 har vært et røft år i finansmarkedet og kapitalmarkedet, her eksemplifisert ved aksjemarkedet i USA og Europa. S&P var faktisk ned i såkalt bear market territory her i juni, men har siden hentet seg godt inn igjen. Årsaken til nedturen er jo inflasjon, økte styringsrenter, og frykt for resesjon. Men den siste tids oppgang i aksjemarkedet kan jo føre til at en stiller spørsmål om ikke nedturen allerede kan være priset inn i aksjemarkedet. Inflasjonen i USA og eurozonen, som vi ser her, har steget enormt, og mye mer enn det en forventet ved inngangen til 2022. Og det er mange drivere som står bak dette her, ikke minst energi- og råvarepriser. Denne grafen viser utviklingen på gass og strøm i Europa, og begge deler har gått i takt, kraftig opp, og henger selvsagt sammen blant annet med at eksporten av gass fra Russland er blitt kraftig redusert, og det skyldes igjen selvsagt konflikten i Ukraina. Men heldigvis så har noen råvarepriser kommet ned fra toppen. Her ser vi en graf som viser metallpriser og matpriser ifølge The Economist sin indeks. De har altså kommet ned fra toppen og vil jo etter hvert kunne gi et visst negativt bidrag på inflasjon. Arbeidsmarkedet er en viktig faktor i inflasjonsvurderingene, og her ser vi en graf som viser da ledige stillinger i USA, den røde linja i grafen, som indikerer et veldig stramt arbeidsmarked. Riktig nok litt mindre stramt ifølge den indikatoren akkurat i det siste. Men vi ser at lønnsveksten i blått her har fulgt etter, og selvsagt kraftig lønnsvekst er en viktig inflasjonsdriver som sentralbankene nå bruker mye energi på å få bukt med. Så sentralbankene har svart med å sette rentene kraftig opp, i alle fall har sentralbankene i USA kommet godt i gang, men også ECB er på vei med kraftige renteøkninger her sånn. Og det har jo indikert også at det vil bli ytterligere renteoppgang. Så som vi ser her av fastrentene, 2 års fastrente her i USA har kommet opp i 3,5% allerede. Og også 10-årsrentene da har vel nesten tredoblet seg fra et drøyt år tilbake. Og denne renteoppgangen da, den demper aktiviteten i blant annet det amerikanske boligmarkedet som vi ser her. Det er vel en tidlig indikator. 30-års bostadlånsrente som vi ser her i mørkeblått, den har kommet kraftig opp. Og den andre linja, den grå, viser nye boliglånssøknader som er kraftig ned. Og for øvrig så vil jo den høye inflasjonen kombinert med renteøkninga dra ut kjøpekraft fra husholdningene og redusere investeringene. Og rentekurven i USA den er nå blitt invertert, altså at 10-årsrenta er lavere enn 2-årsrenta. Og det er et klassisk signal om at en går svakere økonomiske tider i møte.
Rentekurven har ikke vært så invertert som dette siden 1989. Til Europa så fikk vi nylig PMI-tall for august, som peker retning av nullvekst i BNP. Som vi ser her av den mørke linja, så er det PMI-indeksen, og den grå linja viser BNP-tallet, som i forbindelse med koronasituasjonen viste veldig store svingninger de siste par årene. Men i alle fall historien tilsier at dagens nivå på PMI kan tilsi rundt nullvekst, eller kanskje litt i negativt territorium. Også i Kina så er eiendomsmarkedet svagt. Som vi ser her, så er salg og igangsetting av bostad kraftig ned fra året i forveien. Så i sum så er kombinasjonen av inflasjon og kraftige renteøkninger med på å bringe den økonomiske vekstutsiktene nedover. Og det gir jo altså en økt sannsynlighet for resesjon, som da eventuelt kan komme utover høsten, og vi kan kanskje allerede være der allerede. Kapitalmarkedet blir ikke nødvendigvis reddet da av at sentralbankene, som historisk sett i alle fall har trådt støttende til i eventuelle nedturer i kapitalmarkedet, i dette tilfellet når de må føle at prioritet nummer én er å bekjempe inflasjon. Men vi i Fondsfinans, vi tror at dersom det blir resesjon og arbeidsledigheten er på vei oppover, så tror jeg sentralbanken vil være rask med å ta rev i seglet. Og gitt at de skal styre inflasjonen et par år frem i tid, så vil de nok anta at inflasjonen vil komme ned i takt med svakere etterspørsel i økonomien og mindre lønnsvekst i arbeidsmarkedet. Så vi skal ikke se bort ifra at siden kapitalmarkedet er fremoverskuende, at de svake økonomiske situasjonene som vi nå står overfor, allerede kan være priset inn i kapitalmarkedet. Så litt om høyrentemarkedet, og her ser vi at kredittpåslagene de har steget i år, unntatt for energisektoren. Den sennepsgule linja her viser kredittpåslaget i amerikansk høyrente innenfor energi, og vi ser at den er vel stort sett uendret i år. Så for energiselskapet så er situasjonen riktig så god. Og det forklarer nok at den norske kredittpåslaget også har holdt seg ganske moderat og forholdsvis lavt, i motsetning til i Europa. Vi ser den mørkeblå linja er det norske kredittpåslaget, og har ikke steget på langt nær så mye som kredittpåslaget i Europa her sånn. Så det er et kredittpåslag som ligger marginalt i overkant av det vi har sett i 2021 her sånn. Og for øvrig så synes jeg denne grafen er interessant. Det har vært klart best å sitte i nordisk høyrente det siste året. Den sennepsgule linjen her viser en indeksert utvikling på verdiene i høyrente. Og står i sterk kontrast da til utviklingen i USA og i pan-europeisk høyrente. Og dette har sammenheng blant annet med, som jeg nevnte, da, en større eksponering i Norge innenfor petroleum. Men ikke minst også at hovedsakelig så er det nordiske høyrentemarkedet flytende renter, i motsetning til utlandet der det er i større grad fastrenter. Så når rentene nå har kommet opp, så har altså en fått et kurstapp på fastrenteobligasjoner som en ikke har hatt på flytende høyrenteobligasjoner. Og når nå Norges Bank, som vi ser av grafen til venstre her, har satt i gang med renteøkninger, og styringsrente kom opp i 1,75 nå, og NIBOR-renta da følger etter, pengemarkedsrenta som det heter følger etter, har kommet opp i over 2,5%, så får det resultatet at norske høyrenteobligasjoner får en økt rentekupong. Som dette eksempelet her viser, et kredittpåslag i en tenkt obligasjon på drøye knappe 5%-poeng gav en rentekupong i fjor på rundt 5%, mens i år så vil samme obligasjonen, som da har det samme faste kredittpåslaget på snaue 5%, få en, på grunn av NIBOR da, få en betydelig høyere kupong oppover 7%. Så dette vil jo investorer i norsk og nordisk høyrente nyte godt av, nå når altså kupongen har blitt såpass høy. Så litt om våre høyrentefond. Vi har altså tre rentefond totalt. Fondsfinansobligasjon er vårt IG-fond,
som investerer da i den trygge delen av corporate bonds. Fondsfinans Kredit er vårt største fond, består av rundt 70 utstedere, og det er naturlig å ha litt flere utstedere det større fondet er, i et relativt illikvid marked. Mens Fondsfinans High Yield er vårt mest risikable fond med rundt 60 utstedere, i alle fall det som er på en måte rettesnoret for oss da. Og avkastningen for høyrentefondet her har vært bra de siste 6 årene. Så vi ser i mørkeblått så er det avkastningen for kredit på årlig basis, og i turkis her for high yield. Når det gjelder flytende rente her, så er altså situasjonen den fortsatt at vi har mye flytende rente i begge fond, spesielt i kredit som har rundt 80% flytende rente. Når det gjelder attribusjon og hva som har forklart avkastningen i det siste, så viser denne grafen en oversikt over Fondsfinans Kredit for fjoråret da. At det var sterkt bidrag for petroleumsproduksjon og shipping. Og per utsteder ser du på grafen til høyre. Og for inneværende år, som vi ser på denne sliden, så er vel egentlig situasjonen mye den samme. Fortsatt sterkt bidrag fra petroleumsproduksjon, og også fra offshore supply og subsea. For high yield, så har for inneværende år en fått et ekstra løft fra offshore supply og subsea, spesielt over selskapet Doff Subsea, som vi ser til høyre, har gitt et solid bidrag. Når det gjelder nøkkeltall for porteføljene, så har vi en effektiv rente etter fratrekk av forvaltningshonorar på 7,9% i kredit, og high yield har 10,1%. Og den gjennomsnittlige ratingen er dobbelt B i kredit, mens den er cirka dobbelt B minus eller B pluss i high yield. Kreditdurasjonen er på rundt 2 år, henholdsvis 1,9 år for kredit og 2,1 for high yield, og rentedurasjonen på 0,6 og 0,7 år, som altså indikerer at det er mye flytende rentepapir i fondet, men ikke bare det fastrentende trekk opp durasjonen da, fra 0,2 eller noe sånt opp til 0,6-0,7. Vi mener at fondet er godt diversifisert mellom sektorer, mer eller mindre på linje med markedet sånn jevnt over. Til venstre ser du Fondsfinans Kredit, som har en større andel innenfor bank og finans enn high yield. Det er da fondsobligasjoner, som vi mener er relativt trygge og bidrar til å heve kreditratingen i fondet og gi en god likviditetsbuffer også hvis det skulle bli behov for det. For øvrig har begge fondene en del eksponering innenfor petroleum fortsatt, som vi synes ser riktig så bra ut, gitt dagens høye energipriser. Spesielt har vi vært heldige med da, den investeringen innenfor gassproduksjon, som er blant våre største posisjoner i begge fond. Og det er vel egentlig det jeg skulle si om den sliden. Når det gjelder ratingen og fordelingen mellom fond, så ser vi den her. Kravet til kredit er altså at det skal være minimum gjennomsnittlig rating på dobbelt B og single B i high yield, og i sistnevnte ligger vi jo godt innenfor. Og i kredit så er altså kravet at en ikke kan gå aktivt inn og kjøpe obligasjoner under B minus rating, mens high yield har et friere mandat og kan i prinsippet gå helt ut på skalaen, men innenfor en, selvsagt, en begrenset størrelse av fondet på maksimalt 10%. Når det gjelder de største investeringene, så ser vi det her for kredit, at vi har en diversifisert fordeling av investeringene på ulike selskap, der DNB per i dag er den største. Vi prøver å holde oss litt, normalt i alle fall, å holde oss under 5% eksponering i et enkelt selskap, som da sikrer at vi, i motsetning til det vi kunne ha gjort som UCITS fond, gått helt opp til 10% i enkelt selskap. Vi bruker også en del tid på ESG. Vi rangerer hvert enkelt selskap i forbindelse med emisjoner på en skala fra 1 til 5, og tar det med i vår vurdering av kreditverdigheten til de ulike selskapene. Og denne sliden viser da at oppsummert på henholdsvis E, S og G,
så skårer porteføljen i snitt rundt 3 på våre ESG-parametre. Og det er et viktig poeng at vi rangerer selskaper både utifra absolutte og relative kriterier. Avslutningsvis så kunne vi oppsummere da med å nevne noen gode årsaker til å, eller gode grunner til å kjøpe høyrentefond hos Fondsfinans. Vi har for det første en forvaltningsteam med lang erfaring fra kapitalmarkedet. Vi har en god avkastningshistorikk, som vi har vært inne på. Forvaltningshonorarer er konkurransedyktige, og vi mener selv at fondene våre er passelig store. De er små nok til å gi mulighet for å tjene på tradingvirksomhet, og som også gjør raske reallokeringer på sektor- og selskapsnivå. Samtidig er vi også store nok til å bli på en måte få en god behandling fra meglerhuset og bli tatt med på store og eventuelt spesielle deals i markedet. Så med det så var vi vel i mål, og jeg vil takke for oppmerksomheten og ønske alle en riktig god dag videre.